Hejsan, jeg heter Jarle. Jeg står her med to luftavfuktere fra Arida. Arida S8 og Arida S12. Og her skal jeg bare kort fortelle hva som forskjellen på S8 og S12. Dette luftavfuktere som jobber i alle temperaturer. Varmt, kaldt og også kuldegrader. De brukes ofte i krypkjellere, garasje, båt og bobil, loft, andre steder hvor man har behov for å tørke, og hvor temperaturen kan variere, og ofte gjerne være litt kaldt. Nok om det. Den finnes i to varianter, S8 og S12. 8-eren kan fjerne 8 liter vann per døgn, 12-eren kan fjerne 12 liter vann per døgn. Så det altså en kapasitetsforskjell. 12-eren fjerner 50% mer vann enn det 8-eren gjør. 12-eren er også større i fysisk størrelse. 8-eren er 200 x 200 x 200 mm. 12-eren er 200 x 200 x 300 mm. Det vil si, den lengden her blir lengre på 12-eren. Sett fra fortiden så er de like, men lengden er forskjellig. Så fysisk størrelse er en forskjell. Tørkekapasiteten er en forskjell. I tillegg til det så er det forskjell på hva man kan koble til av slanger. Tar vi 12-eren først, den store. Der kan man koble på en slange på innluften, altså der hvor maskinen skal suge luft fra rommet. Den kan suge direkte uten slange, men du kan også koble til en slange for å suge fra et annet sted enn der maskinen står. På den andre siden så har den to slangestusser. Den lille sorte her, der blåser den fuktigheten ut gjennom veggen og ut i friluft. Her, i det store hullet, kommer det tørr luft tilbake til rommet. Den kan blåse direkte tilbake til rommet, slik den er nå. Eller du kan koble til en slange og blåse lufta vekk til et annet sted denne maskinen står. Så med 12-eren kan du altså suge derfra, tørke og blåse tilbake der. 8-eren, derimot. Innsug, der kan du koble på slange. Andre siden, sort slangetus, fuktig luft herfra ut av bygget. Men her er det ingen slangestus for å blåse lufta tilbake til rommet. Det vil si at her blir lufta blåst tilbake der maskinen står. Du kan godt suge fra et annet sted, men den tørre lufta som blåser tilbake kommer tilbake der maskinen står. På 12-eren så kan du altså koble til slange hvis du vil, for å blåse den tørre lufta et annet sted. Det er den vesentlige forskjell på disse to maskinene. Siste forskjellen er viftekapasiteten. 12-eren har en vesentlig kraftigere vifte enn 8-eren. Det vil si at 12-eren flytter mer luft, sirkulerer mer luft og blåser også kraftigere. Det gjør jo at den får en høyere tørkekapasitet, men det gjør også at den får et noe høyere lydnivå. Ofte står disse plassert på steder hvor lydnivå ikke har noen betydning. En annen egenskap ved at den har en kraftigere vifte, det er at der du skal koble til slanger, luft inn, tørr luft ut, fuktig luft ut, der kan slangene være litt lengre enn på 8-eren som har en svakere vifte. Så tar man for eksempel våtlufta fra maskinen her ut gjennom veggen og ut i friluft, så kan den være 1 meter lang på 12-eren, men den kan være maks 60 cm på 8-eren. Det er forskjellen på 8 og 12. Bortsett fra det, så er de helt like, gjør akkurat samme jobben, installeres på akkurat samme måte. Takk for meg.